Hei og velkommen til Nora Twins. Jeg Pia, og i dag så jeg her med en sminkevideo. Jeg vil bare begynne med å si det at jeg ikke noe proff makeup artist eller noen ting. Det her bare hvordan jeg gjør det, men i dag så skal jeg da vise dere hvordan jeg sminker meg på den måten her. Det sånn jeg hadde sminket meg når jeg filmet MAC Collection-videoen min. Og jeg spurte på Instagram om dere ville se hvordan jeg gjorde det, og da fikk jeg ja. Så her videoen. Jeg begynner med å bruke L'Oreal Paris Nude Magic Blur Cream. Det en Instant Flawless Perfector. Jeg bruker den i stedet for en foundation eller BB cream, bare for å jevne ut huden min litt. Som dere ser så bare tar jeg den på med Real Techniques Stippling Brush, som den jeg bruker når jeg tar på meg foundation eller BB cream og sånne ting. Jeg synes bare den så mye lettere å bruke til sånne ting som det her. Så da bare passer jeg på at jeg får det ut over hele. Så siden ikke det så veldig dekkevne på den andre, så tar jeg på meg Instant Anti-Age Eraser Eye fra Maybelline New York. Og da bruker jeg bare samme børsten til å ta det utover. Det her alltid den jeg bruker under øya, og den jeg så fornøyd med. Så skal jeg dekke over et par kviser jeg har, og da bruker jeg Maybelline New York Superstay 24 Hour Concealer. Og så bruker jeg da en concealer brush fra Makeup Mecca. Pudder jeg bruker det jeg alltid bruker, og det det 17 Pressed Powder. Og da bruker jeg pudderbørsten fra Real Technique, som jeg har fått av Guro, som så fantastisk bra. Det her den beste pudderbørsten jeg noen gang har prøvd, og jeg så fornøyd med den, og jeg så glad for at jeg fikk den av Guro. Den lille børsten jeg bruker egentlig contour-børsten deres, men jeg bruker den til å ta pudder under øya. Så det Makeup Mecca Easy Peasy Brow Gel, som dere ser. Det den jeg alltid bruker på øynbryna. Så bruker jeg en EOS Lip Balm på leppene mine, bare sånn at den kan ha litt tid til å fungere mens jeg tar og fikser øya mine. Først på øya så har jeg selvfølgelig MAC Paint Pot i Painterly. Dere har hørt meg prate om den her så mange ganger, og dere vet at det den jeg bruker som en primer. Og jeg tar aldri på meg øynskygge uten å ha den på først. Og det bare legger jeg på øyelokket og helt opp til øynbrynet. Så det øynskyggene. Jeg begynner med All That Glitters fra MAC. Alle tre øynskyggene jeg bruker i dag fra MAC. Jeg bruker en Urban Decay Naked Shadow Brush som følte med en sånn Naked Palette til å ta på øynskyggen. Og den her legger jeg over hele lokket og helt opp til øynbrynet. Så kommer da Coppering. Det fargen jeg skal ha på bare på øyelokket. Så den legger jeg der med den samme børsten. Jeg pleier å tørke av den forrige øynskyggen bare på handa sånn kjapt før jeg da tar den i en ny farge. Siste fargen Cranberry fra MAC. Den legger jeg i global linja og en tredjedel inn på øyet sånn at det skal liksom blande seg litt. Og da bruker jeg en Base Shadow Brush fra Real Techniques. Dette gjør jeg da frem til jeg fornøyd og til det ser noenlunde likt ut, og så bare blander jeg det sammen, og da bruker jeg en Meat Blending Brush. Så tar jeg litt av den andre fargen jeg brukte, som da Coppering, og legger så vidt på liksom innerste delen av øyelokket igjen, bare litt sånn oppå det jeg allerede har tatt, og så blander jeg veldig forsiktig ut igjen. Under øyet legger jeg litt av Cranberry-fargen også, og da bruker jeg en Detailer Brush fra Real Techniques. Der bare viser jeg dere at jeg måtte ha et speil når jeg gjorde det her, for det litt sånn detaljjobb, så det litt vanskelig å få til bare sånn langt fra. Så legger jeg også litt av All That Glitters opp på den igjen, for å ikke at det skal se for rødt ut, for da ser det ut som jeg har fått meg inn midt på tygga. Så krøller jeg øynvitene mine fordi jeg tar på meg mascara. Mascaraen jeg skal bruke Maybelline New York The Mega Plush Volume Express. Det her en mascara jeg nettopp har begynt å bruke, og den så utrolig bra. Jeg kjempefornøyd med den. Så tar jeg selvfølgelig da det på begge øya, og så under
på de nederste vippene mine, så bruker jeg Maybelline New York The Falsies Big Eyes, og da bruker jeg den svarte delen, for det er Love Lashes, og da er kosten ganske liten, og da er det lettere å komme til. Det krever alltid litt konsentrasjon å ta mascara på de nederste vippene, for ellers så smører det bare masse under øyet, og det er bare dumt. Så er det leppene sin tur. Jeg begynner med lip liner som jeg fyller inn hele leppa med, og det her er Clean Color Lip Liner Pencil i Plush Red. Den, som sagt, bare fyller jeg inn hele leppa med, sånn at det gir en sånn grunnbase, og da holder leppefargen lenger, og det er Pores Lip Butter Glaze. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker sminkevideoene våre, så filmer vi gjerne flere. Legg også igjen hvis dere har forslag til sminkelukker dere har lyst til å se at vi prøver oss på. Og så ses vi i neste video. Ha det!